si han Nelson da Habeka, han jobbet på sukkerrørmarkene i hele sitt liv da han var 52 år gammel. Så så han på den ene TV de hadde i landsbyen, en som spilte fiolin. Og da tenkte han, det her vil jeg gjøre. Så gikk han til skogen, det er sånn set down, heter det, altså savanne. Det er trær her og der. Så hogget han ut noe som, for han så ut som en fele. Sånn som han har hengende over døra sin der, og sånn som han holder der. Og etter hvert så har han da, nå er han i slutten av 70-årene, han har lagd tusenvis av de, så han på en måte er en sånn tradisjonsbærer, men han begynte når han var 52 å spille. Så det er ikke for sent. Swallow you whole.